Onsdag skal vi på nytt spille V65 Express til to svenske baner. Espen, du synes det ser vanskelig ut og ikke klart å finne en klokkeklar banker, men du lanserer en sjansebanker. Ja, klokkeklare banker, det ikke lett å finne den omgangen her, rett og slett. Jeg datt ned til rutt på i V65-4, nummer 12 Ara. Dette jo et løp hvor det var kval sist, og det var, de møtte hverandre. De som stod på tillegg og de som stod på strek. Så Ara var god, gikk frem til dødens 1101 og koblet grepet til slutt og vinner med krefter på laget. Det en veldig sterk avslutning av den nye Bacchus Eli ute i banen. Den kommer fort, men hadde en innvendig reise og spurta bare de siste 200 meter. Den gikk bra til mål, men jeg synes at innsatsen til nummer 12 Ara var såpass god at det blir en sjansebanker. Vel vitende om at det står to habile strekhester her. Nummer 1 Morris Effi som vant sitt kval sist, og så var nummer 6 Enge Eros god da, etter å ha fått litt trykk og tok over teten igjen og fullførte bra den, og så er to motbud på strek der, men jeg tror nummer 12 Ara er best. Og så har Robert Berg fått en ny hest på starten, og da er det varsellampe for deg. Ja, det er det. Nummer 6 Melby Highball kommer til stall Robert Berg nå, og dette er en toppstamma sak som absolutt kan hevde seg i det laget her. Ut av Tåkeheimen i fjor på Bergsåker, det 20.11, så vinner Melby Highball et løp. 60.000 i første dag, har spilt til 280, og Whispering Angel er hesten som blir nummer to. Fått et par løp i år, men har ikke vært ute siden 4. mars, og kommer nå ut i regi Stahl Robert Berg. Gode rapporter, gått et par fine jobb, og det en hest som absolutt skal regnes i dette laget. Det et par andre gode selvfølgelig også, men jeg synes 6 Melby Highball kanskje ikke blir så mye spilt. Det har ikke en sånn voldsom innbydende rad. En kom til Godiva, to Aquafoto, kommer nok til å bli en del betrodde dette løpet her, og det ikke feil, men jeg synes at 6 Melby Highball skal være med å gjøre opp om det. Og en som kom ut i ny regi sist, det var nummer 9 Farlander M i den tredje avdelingen. Det endte med seier, og det blir ditt objekt. Ja, det blir det. Du kommer ut i akkurat samme utstyr. Skoløst og med Bjørn Goop da, i vogna, det aldri gærent. Han pleier å finne det rette veiene til mål, Bjørn Goop, og driver egentlig en egen idrett noen ganger, synes jeg. Så dette en god sjanse igjen. Går 14-7 her og får et fint løp Farlandra, men spurter inn til seier. Møter et par gode på tillegg, spesielt nummer 10 Vagabond B og nummer 14 Hakon von Haitabo. Hakon von Haitabo, som vi husker fra i fjor i november, hvor hesten vant et løp på Bjerke. Fått et par løp i kroppen ennå, er en utfordrer, men ni Farlandram, så 20 meter foran, og med prestasjonen sist, og løp i kroppen, og Bjørn Goop, og litt forskjellig, så er det et objekt. Da har vi fått tre ideer ifra deg. Skal du være med og spille V65 Express, så må du huske å levere bongen din før klokka 20.30. Masse lykke til.